vi vet at nesten størsteparten av utslippene foregår i byggefasen. Og det som har vært utfordringen er egentlig gjennomføringen. Og det startet jo med valg av maskin, gravemaskin, startet der som et utgangspunkt. Og så lagde vi en miljørapport for bygging på Biri, hvor det ble tatt for seg alle typer tiltak som var mulig å gjennomføre på Biri. Og de som er gjennomførbare har vi tatt tak i og satt inn i prosjektet her. Så det startet egentlig med en total oversikt, hvor vi trakk frem alle muligheter. Og deretter så lagde vi Biri omsorgssenter-konseptet. Kostnaden, det går ikke an å legge skjul på at det koster litt å gjøre det mer miljøvennlig. Men det er jo en utviklingsfase å være i, å prøve ut ting, så da man må satse litt. Men at den kommer inn tidlig og får planlagt og ser på muligheten, så klarer jeg å unngå de store ekstrakostnadene. Det er jo slik som med isolasjon, at du her på prosjektet så brukes jo lokale leverandører. Da får du mindre transportkostnader, da har du litt mer å bruke på selve kostnaden på produktet. Virkningen til det som gjør, er det som blir tellende. Det er utviklingen til produkt. Du ser jo massivt, det har jo vært et stort tema nå. Det går jo utover betongleverandører. De får mindre omsetning. Og det gjør jo da at de utvikler en mer miljøvennlig betong i forskjellige grader. Det var en som har en del med en eldre da, gravemaskiner å gjøre. Han hadde vanskelig for å være positiv. Så sier jeg at du er nødt til å være positiv. Nei, men han var ikke det. Nei, men du får i hvert fall ikke lov til å være negativ. Da får du bare la være å uttale det. Og han kom selv til meg i etterkant, uoppfordret til meg, og fortalte meg at dette er jo bra.